å turnere før, så hadde vi ikke sluppet så mange låter. Da prøvde vi alltid å ta med oss masse låter på tur som vi ikke hadde sluppet enda. Og det var alltid en sånn fin måte å spille dem for publikum og se hvordan det føltes. Og så de siste årene så har jeg bare blitt utrolig feik, så det er lenge siden vi har gjort en låt som ikke er ute. Men så var det sånn da, at jeg hadde en låt som jeg egentlig hadde veldig lyst til å spille for dere. Som da ikke er kommet. Det kommer neste fredag, for øvrig. Men så tenkte jeg at sol og skinn, vi Stavanger, det er god stemning. Skal vi ikke bare ta en ny låt? Ok. Lover dere å klappe uansett hva dere syns? Nei, jeg bare tøller. Vi skal gjøre same again for love.